liksom. Kjære alle sammen, velkommen hit til Kulturhuset i ettermiddag, når vi i Medietilsynet og faktisk.no arrangerer seminar om kildekritikk i klasserommet. Mitt navn Kristine Mek. Jeg direktør for kommunikasjon, rådgivning og analyse i Medietilsynet, og jeg har fått det ærefulle oppdraget å være ordstyrer og forhåpentligvis klare å lose oss gjennom dagens program. Først litt praktisk informasjon. Arrangementet i dag strømmes. Det strømmes både på Medietilsynets Facebook-side og også på Kulturhusets Facebook-side. Og det er vi jo veldig takknemlige for. I tillegg så vil dagens seminar også være å finne på Medietilsynets YouTube-kanal. Så hvis dere ønsker å oppleve det hele en gang til, så kan dere altså få lov til det. Vi har et spennende program, synes vi selv, og det vi skal igjennom i dag er blant annet at dere vil få presentert noen ferske funn fra Medietilsynets barn- og medierundersøkelse 2020. Den finner dere også på medietilsynet.no. Vi vil også få presentert hvordan kildekritikk og digital dømmekraft vil komme inn i de nye læreplanene. Og så skal vi høre fra lærere med kildekritisk superkompetanse når faktisk sine egne lærere skal snakke om sitt nye skoleprosjekt Tenk. Med det så tror jeg vi klare til å sette i gang dagens program. Jeg håper alle har fått seg litt mat og litt godt å drikke. Og det vil også selvsagt være anledning til å stille spørsmål mot slutten av programmet. Mari Velsand, velkommen opp på scenen. Jeg tror det første gang jeg får lov å snakke til så mange lærere på ett brett. Så det gleder jeg meg til. Velkommen til dere alle. Dere har en utrolig viktig jobb. Jeg har selv en 12-åring, en 14-åring hjemme. Så jeg vet hvor utrolig mye det betyr å ha gode lærere. Og det området som vi skal snakke om i dag blir jo bare viktigere og viktigere, fordi at ungene våre, de omgir seg jo med innhold fra alle mulige og umulige kilder og kanaler hele tiden. Så det at de er best mulig i stand til å vite hvordan de skal tilnærme seg det på en kritisk måte, er kanskje noe av det viktigste som vi kan lære dem. Jeg skal gi dere noen helt nye tall fra vår barn- og medierundersøkelse. Medietilsynet gjør jo denne type undersøkelser jevnlig, og nå har vi tall fra 2020-undersøkelsen. Og deriblant så har vi spurt da en del spørsmål som går nettopp på dette med kildekritikk og falske nyheter. Og så skal jeg si litt grann om hvordan vi fra Medietilsynets side jobber med disse tingene for å bidra til at de unge blir kompetente mediebrukere. Dette er et sitat fra en jente på 15 år som var på en workshop hos oss i Medietilsynet for litt siden. Og her ser vi jo da at også de unge selv tenker at skolen har et stort ansvar på dette området. Men selv om det er mange unge som mener at skolen har et ansvar, så er det også en del som ikke er fornøyd med hvordan det fungerer i dag. Dette er fra en ganske fersk undersøkelse det også. Det er 1 av 4 bare. Unge sier at de synes at skolen gir god nok opplæring i det som gjelder trygghet på nett. Det er da en undersøkelse fra YouGov. De unge sier selv at de opplever at lærerne ikke vet hvilke apper de bruker. Det de lærer er ikke up to date. Og en 13 år gammel gutt sier til TV2 at sist vi i det hele tatt hørte om nettvett var på barneskolen. Så her er det tydeligvis en del som opplever at det er rom for forbedring.
Vi i Medietilsynet jo veldig glad for at kildekritikk og digital dømmekraft nå får en større plass i læreplanene. Og så vi veldig opptatt av at det også da må følges opp både med godt undervisningsmateriell og ikke minst et kompetanseløft for lærere, sånn at det også blir mulig å gi barn og unge den kompetansen de har krav på. Hvorfor vi i Medietilsynet så opptatt av dette? Jo, det jo fordi at dette med kritisk medieforståelse faktisk forankret i vårt samfunnsoppdrag. Som statens forvaltningsorgan på mediefeltet så har vi ansvar for å bidra til de overordnede politiske målene på mediefeltet. Det store ord når man snakker om ytringsfrihet og demokrati, men det jo også noe veldig viktig. Og i det store bildet så det særlig to områder som vi jobber med. Det ene handler om å bidra til å fremme et bredt mediemangfold. Og så handler det om det vi snakker om i dag, kritisk medieforståelse, altså den kompetansen, den kunnskapen, de ferdighetene som vi trenger for å kunne orientere oss i et stadig mer krevende medielandskap på en god måte. Sånn at man både kan være aktiv og ta dette mediemangfoldet i bruk, men også kritisk i sin tilnærming til det. Når det gjelder barn- og medieundersøkelsen, så gjør vi den annet hvert år blant mange barn og unge. Vi har i år 3400 stykker i alderen 9-18 år fra vel 50 skoler i alle fylker, sånn at dette en stor og representativ undersøkelse. I tillegg så har vi også gjort en undersøkelse blant foreldre. Den kommer vi tilbake igjen til, for der har vi ikke resultatene enda. Og det ganske interessant ofte å se likheter, men flest forskjeller mellom hvordan foreldre og barn svarer om barn og unges mediebruk. Det viktig for oss når vi gjør denne type undersøkelser at vi treffer godt, både med de temaene vi tar opp og spør om, men også på hvilken måte vi gjør det. Sånn at vi jobber veldig tett med de barn og unge, med barn og unge selv når vi utvikler denne type undersøkelse. Det gjorde blant annet at i år så fant vi ut at når vi hadde noen spørsmål om sosiale medier, og da fant vi ut når vi testet de spørsmålene på ungdom, at de bruker ikke det begrepet. Så det var liksom fremmedgjørende for dem, for de snakker om Snapchat eller TikTok eller YouTube eller hva det nå måtte være. Så det gjorde at vi endret spørsmålstillingen vår og sannsynligvis da treffer bedre enn om vi ikke hadde hatt den dialogen med de unge i forkant. I dag vi superheldige, for nå har vi 14 ungdommer her i Fredrikstad som skal dele av sin kunnskap. Det en del av et prosjekt vi har som heter Youth Voices, hvor vi nettopp skal få litt dypere innsikt i barn og unges digitale liv. Vi har snakket om litt sånn reklame, spredersidreklame. Gaming, personvern og deling av bilder. Jeg synes det veldig viktig å fokusere på det positive med sosiale medier, fordi sosiale medier har kommet for å bli, og det en viktig del av hverdagen vår. Du får kontakt med folk som bor langt unna, eller du bare ikke har så mye kontakt med. Skal man klare å finne gode løsninger på problemene vi har med sosiale medier i dag, så må vi ha med brukerne. Og det vi som brukerne, så det derfor veldig viktig at voksne som jobber med denne tematikken snakker med barn og unge. Så den dialogen som vi har med barn og unge en viktig del av vår måte å jobbe på, både når det gjelder å få et godt kunnskapsgrunnlag og også å utvikle konkrete tiltak. Barn- og medieundersøkelsen kartlegger jo et bredt spekter av temaer, og det bare en liten flik av det som vi kommer til å komme inn på i dag. Vi deler den inn i delrapporter, sånn at vi har allerede lagt fram tidligere en rapport som handler om sosiale medier og spesielt skadelig innhold som barn og unge kan eksponeres for på nett. Så skal vi i dag snakke om kildekritikk og falske nyheter. Og så ser dere her også andre temaer som det kommer egne delrapporter på i løpet av våren.
Det jo sånn at mobilen blitt en stadig større del av hverdagen for oss alle, også for barn og unge. Og barn blir jo stadig yngre når de får mobil, og når de blitt 13 år, så har så godt som alle egen mobiltelefon. Det også sånn at alle, så godt som 13-18-åringer, bruker ett eller flere sosiale medier. Og de fleste bruker Snapchat og YouTube, og så ser vi at det litt kjønnsforskjeller i forhold til hvilke type tjenester de på, sånn at det flere jenter enn gutter som på både Instagram, Facebook og TikTok. Det har gjennom mange år vært forskjeller, sånn at det flere jenter enn gutter som i større grad bruker sosiale medier, og så guttene mer på gaming enn jentene. Sånn har det i hvert fall vært. Nå har vi ikke fått gamingtallene enda i år, så det blir spennende å se om den utviklingen fortsatt slik. Ja, dette var en typisk TikTok-video. Dere kjenner sikkert til det. Det jo da et sosialt medium som virkelig har vært på frammarsj kanskje siste halvannet året. Han dere så her, det var Jon fra Lambertsetter, og han har altså over 40 000 følgere på TikTok. Og i London i sommer så ble han gjenkjent av hylende britiske jenter på gata. Så det sier liksom noe om hvor sterke disse nye mediekanalene er. Sitatet her, det fra en 15 år gammel jente det også, som deltok på den samme workshopen som jeg refererte til i sted. Og det sier jo noe da om den kompleksiteten som barn og unge opplever i den mediebruken som en del av deres hverdag. Det masse gøy, masse glede, men også utfordringer. Når det gjelder nett og det digitale i forholdet til skolearbeid og skolebruk, så viser vår undersøkelse at nettet flittig brukt både til lekser og annen type skolearbeid. Vi ser en tendens i undersøkelsen til at ungdommene i større grad bruker nett til skolearbeid jo eldre de blir. Så alder spiller her en rolle. Så nesten alle 17-18-åringer de sier at de hver dag bruker nettet på en eller annen måte relatert til skolearbeidet. Og så ser vi at jentene i litt større grad svarer at de gjør det enn guttene. Om det fordi at jenter generelt gjør mer skolearbeid enn gutter enn gutter, det vet jeg ikke. Men i hvert fall så er det flere jenter enn gutter som sier at de bruker digitale hjelpemidler. Vi vet at sosiale medier en viktig nyhetskilde for ungdom, og så de litt delt i påstanden om hvorvidt det vanskelig eller ikke å vite hvilke nyheter de kan stole på i sosiale medier. Det omtrent en like stor andel som enig og uenig i at det vanskelig å vite hvilke nyheter de kan stole på. Men vi vet jo at det lett å dele nyheter, både det som sant og det som ikke sant i sosiale medier, og vi vet at mange unge bruker sosiale medier som nyhetskanal. Så det betyr i hvert fall at man skal ha litt særlig aktsomhet i forhold til den type nyhetssaker man finner der. I undersøkelsen vår så det 2 av 3 13-18-åringer som sier at de i løpet av det siste året har sett en nyhet som de mistenker at ikke var sann. I tillegg så 22% usikre på om de har sett en slik nyhet, mens 11% svarer nei, at vi har ikke kommet over en nyhet som vi har mistenkt at var falsk. Jeg tenker i utgangspunktet at det at mange sier at vi tror vi kan ha sett en falsk nyhet ganske bra, fordi at sannsynligvis så har de fleste av oss sett det i løpet av det siste året. Sånn at det betyr også at mange her har en høy bevissthet rundt det at de kan bli eksponert for innhold som ikke sant. Vi stilte det samme spørsmålet i en stor undersøkelse som vi gjorde i fjor i hele befolkningen, og til sammenligning da så var det cirka halvparten som svarte at de hadde kommet over en usann eller falsk nyhet i løpet av det siste året. Så det altså en
noe større andel blant 13-18-åringene enn i befolkningen generelt som sier at de har sett en sånn type sak. Så det kan jo både skyldes at de i større grad konsumerer nyheter på sosiale medier, der vi vet at i større grad enn i redaktørstyrte medier, heldigvis, publiseres falske nyheter. Og det kan skyldes at de har en mer kritisk tilnærming. Det vet vi ikke. Men det vi vet er at blant dem som hadde sett en nyhet som de mistenkte at var falsk, så var det flest som hadde sett en sånn sak på sosiale medier. 66% svarte det. Og av andre steder som man mente at man hadde sett den type nyheter, var på andre type nettsider. Vi ser at også her spiller alder litt inn i forhold til svarene. En større andel blant de eldste enn blant de yngste barna svarer at de tror de har sett en falsk nyhet det siste året. Men en ting er jo å se noe som man mistenker at ikke er sant, og så er jo spørsmålet, hva gjør man så med det? Eller gjør man noe med det i det hele tatt? Og da viser undersøkelsen vår at 6 av 10 ikke gjorde noe mer enn at de bare kanskje tenkte over, reflekterte litt over, at dette er kanskje ikke sant. Og så ser vi at 3 av 10 de gjorde andre typer nettsøk, for eksempel sjekke flere kilder, søke på nyhetsmedier og så videre, for å se om andre har skrevet om det samme, om de finner annen type informasjon enn i den saken som de da mistenkte at det kanskje var noe som ikke stemte. Det er en noe større andel gutter enn jenter som svarer at de ikke gjorde noe når de så en sånn type sak. Og så ser vi også at andelen som sjekket kjente nyhetskilder, for eksempel aviser eller faktasjekkingstjenester, øker med alder. Det var i hvert fall et lite sånn bakteppe i forhold til hvordan unge forholder seg til dette med falske nyheter. Så skal jeg si litt om hva vi gjør fra Medietilsynets side. Vi har jobbet med barn og medier og kritisk medieforståelse gjennom mange år. Og vi har blant annet utviklet et eget undervisningsopplegg om dette med kritisk medieforståelse, falske nyheter og kildekritikk. Der har vi hatt et veldig godt samarbeid med faktisk og med Utdanningsdirektoratet, som begge to skal snakke senere i kveld. Målgruppen for dette opplegget som vi har utviklet sammen er 13-16-åringer. Og det er et opplegg som består av en veiledningsguide og en PowerPoint-presentasjon som i grunn er ready to go, og som man rett og slett kan bruke direkte i undervisningen. Og dette opplegget kan inngå i arbeidet med flere kompetansemål, både i samfunnsfag og norsk. Vi kommer også til å oppdatere dette opplegget i tråd da med de nye læreplanene som skal tre i kraft nå fra høsten. Og så har vi på gang en helt ny ressurs om bildemanipulering og såkalte deepfakes. For dette er jo et område som stadig er i utvikling, så det er kanskje noe av det viktigste med undervisningsopplegg på dette feltet, og hele tiden for eksempel oppdatere med nye eksempler. Det er ingen tvil om at barn og unge står i mange valg hver eneste dag når det gjelder sin digitale hverdag og sin digitale mediebruk. Fra Medietilsynets side så er vi opptatt av at innsatsen for en trygg og aktiv mediehverdag for barn og unge bør styrkes, at den i større grad også bør koordineres. Og derfor så har vi foreslått at det bør utvikles en nasjonal strategi på dette feltet, som gjør at innsatsen blir enda sterkere rettet mot barn og unge på det som har med medier og mediebruk å gjøre. For det er noe med at vi som er voksne, enten det er foreldre, myndigheter eller skole, må gjøre det vi kan for å ruste barn og unge til å ta godt vare på seg selv, også i det digitale rommet. Det ansvaret må vi ta sammen, og det er veldig fint å se at det er så mange som er her i dag som er beredt til å bidra til det.
Takk skal du ha, Mari. Og funnene fra undersøkelsen som ble gjengitt nå, de kan dere finne på medietilsynet.no med grafer og tabeller og litt mer underkategorier. Da skal vi over til de nye læreplanene, og vi har med oss seniorrådgiver og prosjektleder for Du bestemmer, Lars Kvenshagen Gimse. Det var veldig problematisk for meg å si, men han skal fortelle litt om hvordan da kildekritikk og digital dømmekraft kommer inn i de nye læreplanene. Velkommen på scenen. Vi ser. Er det lyd på meg her? Så mange lærere samlet i en sal, og her står jeg med stempelet utdanningsdirektoratet. Det kan bli kjempespennende. Jeg skal prøve å gjøre så godt jeg kan. Det skal jeg prøve å gjøre. De nye læreplanene er jo inne i på full fart nå, og det jeg skal prøve å si litt nå, det handler om det som er da med kildekritikk og digital dømmekraft, hvordan det kommer inn i de nye læreplanene. Jeg regner med at dere nå leser de for harde livet, når de nå blir sluppet, og da er det jo ikke noe ukjent for dere liksom hvordan prosessen der har vært, frem til vi kom til den røde punktet der, 18. november 2019, det var en merkedag, da ble de sleppt. Men frem til det så har det jo vært en lang runde. Alle kjenner jo til at kjerneelementene kom først på plass, og så var det mange høringsrunder. Og det kan godt hende at noen av dere her faktisk var med på og hadde innspillsrunder på de nye læreplanene, for det var jo faktisk over 7000 innspill. Men de er i hvert fall publisert, og skal jo da tre i kraft fra 1. august, så det, som det så fint står på våre sider, er at det er en sånn der sakte innføring av dem. Men ok, hva er det som egentlig er nytt da i de nye læreplanene? Det er jo først og fremst læreplanstrukturen som er endret. Det er kommet inn kjerneelementer. Det er kommet inn tre tverrfaglige temaer, og de kompetansebegrepene er også blitt fornyet. Så er det også kommet inn det der med at nå er det dybdelæring som blir mye mer viktig. Og definisjonen av dybdelæring, den regner jeg med at den sitter nesten under huden hos dere, men jeg skal komme tilbake til den litt senere. Og så er det også blitt en sterkere presisering av de grunnleggende ferdighetene, og da er det jo spesielt da de digitale ferdighetene som har kommet mye sterkere i LK20 eller læreplanverket 2020 i forhold til det som var i LK06. Og så er det jo også nå i læreplanvisningen også en omtale av hvordan det er med vurdering i fagene. Så hvis vi da på en måte putter noen sånne bokser da, for jeg tenkte at nå skulle jeg prøve å ta dere på en sånn liten reise gjennom den nye læreplanvisningen. Og nå er det nesten så jeg skulle nesten ha advart dere, for jeg har veldig mange slides, så jeg burde egentlig ha trykt veldig mange ganger, og det er jo sånn, å ha for mange slides, det kan jo være litt sånn skummelt. Men hvis man skal vise det nye læreplanverket, som er en digital visning, så burde man jo egentlig gått live. Men hvor mange av dere lærere er det som ikke kjenner til det å skal stå her fremme med noen digitale tjenester og hvordan ting bare skjærer seg? Jeg tenker at mange har kjent det, så det der med å heller da ha det litt sånn en PowerPoint-aktig, det er det jeg valgte i dag. Men hvis vi ser på den her da, så er det jo da opplæringsloven som ligger på topp med fag- og timefordelingen. Det er jo en forskrift, så den kommer jo ikke unna, så den må vi faktisk følge. Og så kom overordnet del, som ligger da under der igjen, og som på en måte favner om alle læreplanene. Og så kommer da læreplanene i de enkelte fagene. Og sånn som strukturen nå er, så er det jo nå en sammenheng mellom de grønne boksene, blå boksene og alt. Det skal være en sammenheng. Og som nå, den nye strukturen om faget, er det sånn at i selve faget, om det er samfunnsfag, norsk, matematikk og alle de der, så er det nå blitt veldig fokus på fagets relevans og sentrale verdier. Videre så er det kjerneelementene som kommer inn, det er tverrfaglig tema, og så er det de grunnleggende ferdighetene. De ligger under bolken om faget, og under der igjen så kommer jo da kompetansemålene og vurdering og vurderingsordninger. Og da tenker jeg at hvis vi starter med den der da, den regner jeg med at dere kjenner godt. Formålet med selve opplæringen. Så kanskje vi hadde bare trengt den her. Og hva er det elevene og lærlingene skal lære til slutt? Jo, de skal jo faktisk kunne klare å mestre livene sine.
Og hvis de da bare hadde blitt født det der med å mestre livene sine, så hadde vi ikke trengt å lære dem noen ting. Men så er det jo som dere sier at det er jo ikke helt enkelt å mestre livene bestandig. Hva er det som er rett? Hva er det som er galt? Hvordan skal man håndtere det? Og da er det jo det at de skal jo da lære å tenke kritisk og handle etisk og miljøbevisst. Og dette ligger jo da som den der selve formålet med opplæringen. Jeg har da plukket noen ting fra toppen her. For eksempel opplæringens verdigrunnlag under kritisk tenking og etisk bevissthet. Skolen skal bidra til at elevene blir nysgjerrige og stiller spørsmål, utvikler vitenskapelig og kritisk tenking og handler med etisk bevissthet. Dette ligger overordnet del. Så da har vi på en måte begynt en sånn liten gryende tanke her nå. Under demokrati og medvirkning da. Skolen skal gi elevene mulighet til å medvirke og til å lære hva demokrati byr i praksis. Alt det her regner med dere, dette kan dere godt. Men jeg bare tar det her for å lage en liten sånn her overbygning. Og så er det jo da prinsippene i den overordnede delen, og jeg synes at det her passer veldig godt inn i det som snakkes om i dag. God dømmekraft hos den enkelte er nødvendig for å ivareta personvern og respekt på privatlivet. Respektløse og hatefulle ytringer skal ikke aksepteres i skolen. Elevene må øves i å opptre hensynsfullt og utvikle bevissthet om egne holdninger. Ulike kommunikasjonsformer og bruk av teknologi både beriker ansvarlig i alle sammenhenger i og utenfor skolen. Og det går jo da på den sosiale læringen og utviklingen i overordnet del. Så nevnte jeg da dybdelæring. Jeg bare lar dem stå der. Altså dybdelæringen kommer godt inn nå, og så er det også et nytt kompetansebegrep. Og jeg tenker jo det der, altså det å ha en forståelse, det at vi bruker det vi har lært på ulike måter i både kjente og ukjente situasjoner. Enten du gjør det alene eller sammen med andre. Og så er det jo da med det kompetansebegrepet at man skal anvende kunnskaper og ferdigheter igjen i kjente og ukjente sammenhenger og situasjoner. Og da på en måte er kompetansen er en forståelse at man reflekterer og får en kritisk tenking. Så er det kjerneelementene da. Hvorfor har vi de? Det er jo det som elevene må lære for å kunne mestre og anvende faget. Det er jo da sentrale begreper, metoder, tenkemåter, kunnskapsområder og uttrykksformer i faget som på en måte rammer det inn. Og det skal jo da gi retninger i hvordan faget og grunnlaget for kompetansemål. Og vi må prioritere for å legge til rette for dybdelæring. Og alt det her, kjerneelementene, de inngår jo inn i faget. Og husker dere nå, hvor var det kjerneelementene lå i strukturen? Jo, det lå under om faget, så får man kjerneelementene der. Og under kjerneelementene da, i den nye læreplanvisningen, så var det jo de tre grunnleggende tverrfaglige temaene. Og de igjen kommer fra overordnet del, folkehelse og livsmestring, demokrati og medborgerskap og bærekraftig utvikling. Og det er jo ikke egne fag, men det er jo temaene som er beskrevet i overordnet del, og de er jo relevante for fagene. Men de er jo ikke obligatoriske. De skal jo heller ikke fortrenge det faglige innholdet, men de skal være med på å bygge broer imellom fagene, sånn at man tenker helhetlig. Tilbake til strukturen. Under der igjen så har vi jo da de grunnleggende ferdighetene. Snakke, skrive, regne, lese og de digitale ferdighetene. Og siden den digitale, altså mediene i dag er jo veldig digitale, så kommer jeg til å fokusere på det nederste i dag, altså de digitale ferdighetene. Og da skal vi nå begynne å dukke litt inn i den nye læreplanvisningen. Hvor mange er det her som har vært og klikket på de nye læreplanvisningene på våre sider? Der bør det vel være en hånd opp fra alle sammen. Jeg regner med det, det er flott å se. Men den nye læreplanvisningen i forhold til det man før hadde som en PDF eller som en bok, er at man skal gi en støtte i å se sammenhengene i og mellom fagene. Hvordan man kan jobbe med progresjon, hvordan man kan knytte opplæring til overordnet del, og man kan også få forklaring på verb og lenke til ressurser. Og der ser dere bare en sånn kjapp bilde av kompetansemålene fra samfunnsfag 1-4. Og når jeg da nevner samfunnsfag, så er det da to fag jeg kommer til å bruke som en sånn liten sånn inngang i dag. Det er først og fremst samfunnsfag. Stor pil på samfunnsfag her. Og så skal jeg også se litt på norsk. Men klart, det der med kritisk medieforståelse og kritisk tenking og sånt, det vil også komme i mange andre fag. Så jeg skal gi dere litt sånn her
hvordan kan jeg nå begynne å finne det i forhold til mitt fag? Og hvis vi da tar den nye læreplanstrukturen da, som samfunnsfag, så er det jo sånn på den siden her, så ser dere at den er bygd opp om faget, fagrelevans og sentrale elementer, kjerneelementer, tverrfaglig tema, grunnleggende. Under omfaget så kommer kompetansemål og vurdering, og under der igjen så er det vurderingsordningen. Og det vi først kan begynne å se på da, hvis vi da tar samfunnsfag, pass på tida her, sånn at ikke det er... Ja. Fagrelevansen i samfunnsfag. Hvis vi skal gå inn der og se selve fagrelevansen, samfunnsfag er et sentralt fag for at elevene skal bli deltagende og engasjerende og kritisk tenkende medborgere. Samfunnsfag skal bidra til engasjement, kritisk tenking, skape glede og utforskertrang og bygge opp under holdninger og verdier som tolereres, likeverd og respekt. Dette ligger som den overordnede at dette er fagrelevansen til samfunnsfag. Ok, skal vi begynne å plukke det litt ned da. Hvis vi da går inn på fagets relevans, ja, jeg hadde glemt det å si, jeg tar litt norsk innimellom, for at hvis vi da ser på det samme i norsken, så står det der at faget skal styrke elevenes evne til kritisk tenking og skal ruste dem til å delta i samfunnet gjennom en utforskende og kritisk tilnærming til språk og tekst. Så det er de to, samfunnsfag og norsk, på toppen. Så hvis vi da går inn på kjerneelementene da, i samfunnsfag, så er det disse fem kjerneelementene som ligger i samfunnsfag. Og hvis vi da går på kjerneelementet undring og utforskning, så ser vi der at det som kan være relevant i forhold til kritisk medieforståelse, det skal også kunne vurdere kritisk om kildene er pålitelige og relevante. Det ligger som et kjerneelement i samfunnsfag. Videre, hvis vi ser på kjerneelementet samfunnskritisk tenkning og sammenhengende, så de skal vurdere kunnskap, hendinger og fenomener fra ulike perspektiv og reflektere over hvorfor mennesket har gjort det og gjør ulike valg. Eller kanskje det tredje da, under demokrati og deltaking. Elevene skal få erfaring mellom demokrati i praksis for å kunne påvirke og medvirke til samfunnsutforming. Så det er noen av de som på en måte kan være relevant inn i det vi snakker om i dag, i kjerneelementene til samfunnsfag. Hvis vi da ser på kjerneelementene til norsk, da, som har 6, så ser vi at der er det jo et med at man er kritisk tilnærming til tekst. Og der sier vi at de elevene de skal vise digital dømmekraft og opptre etisk og reflektert i kommunikasjon med andre. Så det ligger, nå har vi da sett på kjerneelementene på de to fagene. Og videre så kan vi også se på hvordan kommer de tverrfaglige temaene inn da, i denne her. Og da ser vi at for eksempel i tverrfaglige temaer på samfunnsfag, så er det sånn at gjennom arbeid med samfunnsfag skal elevene tenke kritisk, ta ulike perspektiv, håndtere meningsbrytninger og vise aktivt medborgerskap. Gjennom demokrati og medborgerskap i norsk, så er det gjennom kritisk arbeid med tekster og ytringer øver elevene opp evnen til kritisk tenking og lærer seg å håndtere meningsbrytninger gjennom refleksjon, dialog og diskusjon. Så hvis vi da ser på de grunnleggende ferdighetene, som dere da kjenner, så har jeg tenkt å da fokusere på de digitale ferdighetene, som da igjen kommer ned i kompetansemålene. Og hva er en digital ferdighet da? Det er jo, vil jeg si, å innhente og bearbeide informasjon og være kreativ og skapende, kommunisere og samhandle og bruke for å løse praktiske oppgaver og utvikle digital dømmekraft. Jeg kan la den holde litt der, og det er forutsetningen for videre læring og aktiv deltakelse. Og de har jo vært med på å endre mange av premissene for både lesing, skriving, regning og muntlige uttrykksformer. Og det gjør du da gjennom de... Oi, jeg må ha litt vann. Beklager. Tar det. Snakke på innpust og utpe, det er jo kommunikasjon og samhandling, produksjon og opphavsrett, og søk og kildekritikk. Og det er jo noe av det som danner det der med digital dømmekraft. Så hvordan utvikles det da? Det er jo faktisk gjennom å bruke de digitale ressursene. Og hvis vi da går spesifikt ned på de grunnleggende ferdighetene da, for eksempel i samfunnsfag, så ser man der at samfunnsfag har et særskilt ansvar for at elevene utvikler digitalt medborgerskap. Det er en grunnleggende ferdighet i samfunnsfag. Det vil si at de da også da skal utvikle digital kildekritikk og vise god
digital dømmekraft. Så dette er et kjerne, den digitale ferdigheten som ligger i en grunnleggende ferdighet i samfunnsfag. Så før man egentlig har begynt å tenke på de ulike kompetansemålene fra andre, fjerde, sjuende, tiende og så videre, så er dette en av de grunnleggende ferdighetene som ligger der. Hvis vi ser på tilsvarende på norsk da, den digitale grunnleggende ferdigheten, der skal man da finne, vurdere og bruke digitale kilder i arbeid med tekst. Og da skal man da videre også da utvikle kritisk og etisk bevissthet. Og den utviklingen, ja, det innebærer jo at man viser en stadig større grad av selvstendighet og dømmekraft i valg og bruk av digitale kilder. Ta bare opp kjapt også de digitale ferdighetene, bare for å ha bittelitt sånn lite opp mot naturfag også. Igjen så er det jo det veldig viktige når man da jobber med naturfaglige metoder og hva skal man bruke, hva skal man ikke bruke, at man er kritisk til hvilke kilder man bruker. Og hva er det som er lurt å bruke og ikke bruke? Og at man også utviser selvstendighet og dømmekraft i valg av det digitale verktøyet. Og i engelsk da, det er jo der veldig mange elever er jo, bruker kanskje engelsk i kommunikasjon, men i engelskfaget så står det da i den digitale grunnleggende ferdigheten å opptre kritisk og reflektert i engelskspråklige digitale uttrykksformer og i kommunikasjon med andre. Det vil si at det også da utforske og kritisk vurdere informasjon fra ulike engelskspråklige kilder. Så det ligger der på de digitale ferdighetene. Så, det er jo kanskje det som da, når man da kommer, har liksom de fagets relevans, man har kjerneelementene, tverrfaglige tema og grunnleggende ferdighetene som ligger der om faget, så kommer man ned på kompetansemålene. Og hvis vi da ser på kompetansemålene i samfunnsfag, så er det sånn at i den digitale visningen på læreplanverket om digitale ferdigheter, så er det jo sånn at, oi, hvilke kompetansemål er det som er knyttet til den digitale ferdigheten i samfunnsfag? Og i den nye læreplanvisningen så ser dere at jeg prøvde å illustrere det her med en sånn pil, at støtte til læreplan. Hvis jeg haker av den lille haken, så vil det da åpne seg et vindu, og man kan få opp hvilke kompetansemål som er knyttet til den digitale ferdigheten i samfunnsfag. Og da ser dere at da, hvis vi da går inn på, jeg jobber med de digitale ferdighetene i samfunnsfag, og klikker meg inn på samfunnsfag etter tiende, så begynner kompetansemålene å dukke opp. Og da har jeg tatt ett kompetansemål da, bare for å vise det i samfunnsfag. Det kompetansemålet som heter vurdere på hva måte ulike kilder gir informasjon om et samfunnsfaglig tema og reflektere over hvordan algoritmer, ensrettede kilder og mangel på kilder kan prege forståingen vår. Det er et av kompetansemålene etter 10. trinn i samfunnsfag. Og hvis jeg da bruker den nye læreplanvisningen, så ser du at hvis jeg da støtte til læreplanen der til venstre, så kan jeg skru på forskjellige sånne knapper. Vis meg kjerneelementene som hører til dette kompetansemålet. Vis meg tverrfaglige tema som hører til dette. Vis meg grunnleggende ferdigheter. Vis meg progresjon. Nå har jeg da for i dag, så har jeg skrudd på alle, og da ser dere at det var litt sånn vanskelig å se det her, for det er egentlig en litt sånn grønn boks som dukker opp. Men da ser dere at i forhold til det kompetansemålet som jeg akkurat nevnte, så ser dere at de kjerneelementene som hører under det kompetansemålet, undring og utforskning, samfunnskritisk tenkning og sammenhengere, demokratiforståing og deltaking. De tverrfaglige temaene, det er demokrati og medborgerskap. Og de grunnleggende ferdighetene, digitale ferdigheter, å kunne lese og kunne regne. Alle de kan man trykke på og gå videre. Og så ser man også progresjon, at man da ser, man starter på 7. trinn, det aktuelle, og så ser man den videre progresjonen. Og hvis man da, i det tilfellet her, så ser dere at jeg har prøvd å illustrere, når jeg trykker på undring og utforskning, så kan jeg gå da direkte til det i læreplanverket. Bare viser et tilsvarende eksempel på norsk, et kompetansemål etter norsk i 10. trinn. Bruke kilde på en kritisk måte, markere sitater og vise til kilde på en etterrettelig måte i egne tekster. Og igjen, så kan jeg da skru på det, og så kan jeg se
hvilken støtte jeg kan da få, hvilke kjerneelementer som hører til det kompetansemålet, hvilket tverrfaglige tema er det som det blir belyst, og hvilke grunnleggende ferdigheter. Og hvordan er progresjonen i dette kompetansemålet. Så det er jo den nye måten i læreplanverket. Og helt nederst da, så har man også da en mulighet til å se hvilke vurderingsordning som er knyttet til læreplanverket. Og akkurat for samfunnsfag, i dette tilfellet som jeg valgte som eksempel, så ser vi at underveisvurderingen, så skal man da vurdere elevene, videre viser og utvikler de kompetanse når de samhandler digitalt, kjenner til og bruker regler for personvern og opphavsrett, og viser digital dømmekraft. Dette var jo en sånn, litt sånn speed-versjon av hvordan dere nå kan bruke det nye læreplanverket. Og da er vi tilbake til den her, der dere ser at jeg har nå på en måte tatt for meg veldig kort samfunnsfag og norsk på hvordan man kan finne det som er aktuelt for det temaet i den her. Og så er det jo da, når man da skal begynne å jobbe med dette læreplanverket, opp mot det du skal lære dine elever, hva er det jeg har tenkt å planlegge min undervisning? Da er det sånn at i det nye læreplanverket nå, som er helt åpent, så er det sånn at det jobbes med at det skal komme flere funksjonaliteter knyttet til læreplanverket. Og da er det nemlig sånn at den som skal komme nå på våren, er at man skal ha mulighet som lærer å logge seg inn på læreplanverket, der du da kan plukke kompetansemål, du kan plukke tverrfaglige temaer, du kan plukke grunnleggende ferdighet og sy sammen din egen pakke. Og i dette tilfellet så ser du at for eksempel så skal man jobbe med kloden vår, og kloden vår skal jeg hente ting fra naturfag og samfunnsfag, eller kanskje jeg skal jobbe med fysisk helse, så er det både samfunnsfag, naturfag og kroppsøving. Og da kan man begynne å hente og lage sin egen, sånn som dere ser her også, her, sier at for eksempel i demokratiet her, så her er det haka hvilke kjerneelementer man skal gjøre på det. Og videre så er det jo da sånn at når man da har begynt å plukke, så kan man også finne ut av, ikke bare at man har planlagt det, man kan også da få det, og det var ikke lett å se her, men man kan faktisk også periodisere det i en kalender. Det kommer til våren, og det er ikke sikkert det akkurat blir sånn, men de skjermklippene her har jeg tatt fra vår video som ligger på udir.no på de nye funksjonalitetene som kommer. Og det man kanskje kan tenke seg i fremtiden da, er jo at du som den enkeltlærer planlegger ditt opplegg. Jeg bruker de kompetansemålene, jeg bruker de tverrfaglige emner, jeg bruker de grunnleggende ferdighet inn i min pakke. Og så deler jeg det med andre lærere, andre skoler. Jeg har lyst til å bruke de ressursene inn her, de ressursene igjen der. Og det er jo det som gjør det så fantastisk, tenker jeg etter hvert, ved at man da bare logger seg inn med Feide, som da blir den innloggingsmetoden. Og så er jo da spørsmålet, hvordan i all verden skal man da klare å få hevet sin kompetanse da? Og da er det jo sånn at det er sikkert mange av dere som er allerede inne i kompetanseplattformen vår, støttet til det nye læreplanverket. Det er per i dag registrert over 55 000 brukere på den, så det er nok noen av dere som er registrert i den. Men på kompetanseplattformen som vi har, så vil det da etter hvert kunne komme flere kompetansepakker og inn der. Det som er flott der er at den er jo åpen for alle, logger inn med Feide, gjennom de av dere som nå er med på den kompetanseplattformen for støtte til innføring av nye læreplanverket, så er det ulike roller, altså man kan ha roller som skoleleder, man kan ha tenke seg inn andre roller, og der diskuterer man de aktuelle temaene. Og det som er fokus der, er at hvordan skal man heve kompetansen, det er at kompetansen skal utvikles i et profesjonsfaglig fellesskap, det er da det skapes læring. Og de kompetansepakkene som vi har, de skapes i samarbeid med UH-sektoren eller andre interessenter. Og der er det en kompetansepakke som er under arbeid nå. Det er en som heter TechProg, som skal ta for seg det med teknologi og programmering i skolen. Hvordan i all verden skal lærerne få hevet sin kompetanse på teknologi og programmering, som også har blitt en del av det nye læreplanverket.
Helt til slutt så bare vil jeg nevne at vi har også en tjeneste som heter dubestemmer.no. Den vil, vi er i et stort sånn relanseringsprosjekt med den, så den vil nok komme i ny drakt, ikke foreløpig satt noen dag, nei, dato. Men det igjen er en nettressurs som har veldig mye filmer, mye fagtekster og diskusjonsoppgaver. Vi pleier ofte å si at det er de bittesmå grunnleggende byggeklossene du trenger for å jobbe videre med det. Og som dere ser her, så er det jo da fokus på personvern, sosialt på nett, uønskede hendelser, kildekritikk og digitale spor. Og bare sånn litt sånn for å si at det er jo en tjeneste som er ganske kjent og godt likt der ute. Noe har hentet der. Og vi har mye filmer som er veldig mye brukt, og da vil jeg bare reklamere for den aller nyeste filmen som ble presentert på Safer Internet Day. Jeg vet hva du gjorde. Rett og slett en som får en e-post der han har hatt sin morsomme tid og blir utpresset for bitcoin. Så den ligger på våre sider, så den på du bestemmer, så den vil jeg gjerne reklamere litt for. Og så var det som du innledningsvis sa her, at vi også har jo hatt et samarbeid om falske nyheter og kritisk medieforståelse, som da også ligger på vår side. Men som sagt, vi skal relansere du bestemmer, så den skal også relansere, for det, vi skal jo gjøre en revidering nå i forhold til de nye læreplanene. Fort og galt! Det var det. Jeg håper dere har fått en liten runde i hvordan man finner ting i det nye læreplanverket. Jeg synes at man skal være veldig nysgjerrig på å gå inn der, bla seg gjennom, trykke, skru på ressursene, og holde dere oppdatert på de ulike tingene som dere ser her. Takk for meg! Takk skal du ha, Lars. Da skal vi ha et lite sånn teknisk sceneskifte, så Vilde og Marie kan først og fremst få på seg mikrofon, og så skal vi også få opp en ny PC her, så de som har greie på det kan begynne med den jobben. Og så skal jeg komme med, kan vi kalle det en liten reklamepause? Fordi det vi har gjort før vi kom hit i dag, det var å spille inn en podcast om dette tema. Og i løpet av neste uke så vil den legges ut, så hvis dere vil høre mer om de nye læreplanene, faktisk sitt skoleprosjekt eller medietilsynets undersøkelse, så kan dere søke opp den norske mediepodden, hvor da dette temaet også vil bli omtalt. Vi skal også gjenta dagens program 11. mars i Tromsø på bankhjørnet for de av dere som måtte være der da, eller for de som følger oss på strømmen i dag som godt kunne tenke seg å være med på et sånt arrangement, så er det da 11. mars i Tromsø. Kritisk medieforståelse handler også om kunnskap om hvilke medier vi har og om medielandskapet. Og i går så lanserte Medietilsynet en mediedatabase. Det er en digital og søkbar database hvor man kan gå inn og se på hvilke medier er det vi har i Norge, hvilke lokalaviser man har i sitt distrikt, og så videre. Og den kan jo også selvsagt benyttes i undervisningsøyemed når man skal orientere seg om medieaktørene, enten det er på TV, radio eller avis, og hvem som eier de ulike mediene. Det å bygge den type kritisk medieforståelse, kan, håper vi i hvert fall at den databasen kan være til hjelp. Da tror jeg vi sånn teknisk begynner å komme på plass, og nå har jeg jo annonsert at dere har sånn kildekritisk superkompetanse, så det blir utrolig spennende å se, og dramaturgien i dag handlet jo også litt om å fortelle litt om mediehverdagen, utfordringene, læreplanen, hva er det dere faktisk skal få til, og så håper vi at vi kan avslutte med litt praktisk nyttig info om hvordan gå frem ved hjelp av
Marie Samuelsen og Vilde Kåsen Kroksruds innlegg. To lærere i faktisk.no, faktasjekkeren i Norge, sitt skoleprosjekt. Velkommen. Takk. Skru den på. Jeg tror ikke jeg er lyd. Hæ? Jeg tror ikke jeg er lyd. Ja, det tror jeg er lyd. Er lyd? Ja. Ja da. Jeg heter Vilde, og dette er Marie, og vi kommer da fra Tenk, som er skoleprosjektet til faktisk.no. Vi skal prate litt om kildebevissthet og kritisk mediebruk i klasserommet. Og vi skal starte med å se litt på informasjonslandskapet, sånn som det står i dag, sånn som elevene møter det i dag. Hvis vi ser på disse tradisjonelle nyhetsmediene, øverst oppe i hjørnet her, så er det noe av det som kjennetegner dem, det er jo at det er redaktørstyrte medier som følger redaktørplakaten og Vær varsom-plakaten, som er da visse etiske retningslinjer som styrer en del av hva man kan publisere og hvordan man kan publisere det. Det er også sånn at hvis man går inn på dagbladet.no eller via NRK-appen og leser nyhetsinnhold der, så vet man hvem som er avsender, og det er veldig sånn tydelig hvem som adresserer informasjonen som man får da. Det som undersøkelse viser i dag, det er at ungdommene i stor grad har begynt å lese nyheter og hente informasjon da, via sosiale medier. Og det byr jo på en del utfordringer, mange muligheter, men krever også veldig mye av dem som leser. Blant annet så er det jo på disse plattformene så publiseres veldig mye av disse tradisjonelle nyhetene. Det er mye av det de møter på der også, men de møter også på mye internasjonalt innhold som ikke nødvendigvis følger de samme etiske retningslinjene som vi gjør her i Norge. I tillegg så kan man jo spørre hvem andre er det man møter på sosiale medier. Det er jo vennene sine, og så er det også folk man følger som kan være influensere, som kan ha andre agendaer og meninger. Vi vet også at ungdom bruker disse plattformene for å hente inn informasjon om ting de lurer på, og for å gjøre seg opp meninger. Og det også er jo et viktig argument for at de må ha god kompetanse i å skille ut hva de skal gi tillit og ikke. Da. Så dette gjør at det kreves veldig mye av oss som lærere i møte med dem i klasserommet. Fordi at vi har ikke nødvendigvis den førstehåndskunnskapen om de appene de bruker og de plattformene de er på. Vi er ikke nødvendigvis de største brukerne av TikTok eller Roblox eller Discord. Og her trenger vi kompetanse for å ta med oss inn i klasserommet og konkrete verktøy for å hjelpe dem med å bygge den kompetansen som de trenger da. Vi ser også at det er en del økonomiske drakrefter som styrer mye av det som man møter på sosiale medier. I tillegg så er det jo sånn at når vi leser nettaviser eller følger strømmen vår på sosiale medier, så møter vi på annonsørinnhold. Og i utgangspunktet så er det ikke nødvendigvis så vanskelig å oppfatte at det er en reklame for Coca-Cola i det banneret oppe i hjørnet der. Det som kan kreve litt mer av oss, det er å oppdage når vi surfer, at vi finner annonsørinnhold som kan ligne veldig på det innholdet som vi møter på, altså som også er nyheter. Da. Her ser vi for eksempel at fonten som VG har brukt på denne, den skjermdumpen av VG-forsiden i går. Fonten de bruker er den samme som de bruker på artiklene sine. Vi ser de har merket innholdet med annonsørinnhold øverst her, men vi ser også at det er en VG-logo på selve annonsen, så man kan oppleve å bli litt utfordret, rett og slett, da, som leser når man møter på det. Og hvis man klikker seg inn på saken, så ser man jo det at da oppdager man ganske kjapt at dette her er ikke en vanlig artikkel fra VG. Vi ser at fonten de bruker er en annen, og vi ser også at det står annonsørinnhold. I tillegg så oppdager vi at innholdet er produsert da av partnerstudio til VG. Og hvis vi gjør litt ekstra undersøkelser, så ser vi at de reklamerer for en app som heter Kupp,
som er eid av Schibsted. Og vi ser, eller utviklet eller distribuert av Schibsted. Og vi ser også at VG forsikrer oss om at denne annonsen, eller de som jobber med denne annonsen, har ikke noe direkte samarbeid eller tilknytning til det redaksjonelle arbeidet som skjer i nyhetsredaksjonen til VG. Likevel så gjør det at vi som forbrukere kan stille oss noen spørsmål. Hvem er det som eier VG? Hvem er det som eier denne appen? Og hva er det som foregår i kulissen her? Og dette er en del av det som vi møter. Det er et eksempel på det vi møter i informasjonslandskapet. Og det er jo klart det her, det her informasjonslandskapet og den informasjonen vi møter hver dag, hele tiden, overalt, påvirker de valgene vi tar, både personlig i mitt liv, men også kollektivt som samfunn. Og et eksempel på det her er det her koronaviruset som er å finne i alle nyhetskanaler overalt. Her er noen eksempler på hvordan det faktisk har fysiske effekter i verden. Tog som stopper, og cruiseskip som blir holdt fra å sette i kai, OL som kan bli avlyst, verdensøkonomien som blir påvirket, arrangementer som blir avlyst. Og her er et eksempel fra mandag. Den funket ikke det der, eller? Jo, nei, det gjorde den ikke. På mandag så kom det en pressemelding om at 50 personer er bekreftet omkommet i en iransk by. Og rett etterpå så sier Iran at nei, det stemmer ikke. Og som forbruker, som leser, som konsument, som tolker i det her informasjonslandskapet, så kan det være veldig vanskelig å avgjøre selv hva som faktisk er sant og hva som faktisk ikke stemmer. Og det blir ikke noe lettere av at vi ser fenomener som det her. Det her er eksempler på noen som har vært inne på VG og Stavanger Aftenblad sine nettsider. Og så har de gått i utviklingsmodus og redigert overskrifter slik at det ser ut som en annen overskrift. Men det er bare lokalt, det er jo ikke noen som har noen effekt utover det. Men det øyeblikket du tar en snap av det, sender det til kompisene dine, kompisene dine stoler på deg, de tror du formidler ekte nyheter, det skaper frykt. Og nettopp denne frykten da, er et eksempel på en følelse som får oss til å handle, og som får elevene våre til å handle i klasse, eller la være å handle i klasserommet. Dette er eksempel på, det kroneksempelet på falske nyheter, fordi det er manipulerte nyhetsoverskrifter. Men vi møter også mye informasjon som er troverdig, og som vi har lyst til å stole på av kvalifiserte årsaker andre steder på internett. For eksempel, her er et eksempel fra 9gag, som er en sånn meme-side, hvor du sitter og blar for å ha det gøy, og underholde deg selv. Og så dukker en sånn her opp da. Nature corrects itself. Koronaviruset har kuttet Kina sine karbonutslipp med 100 millioner metric tons. Og det denne gjør, det er jo ikke en nyhet, det er ikke noe jeg tar med meg videre som en slags faktabette og formidler videre, men det planter et frø. Det setter seg noe der. Og det er kjempevanskelig å avlære akkurat sånne små frø som ligger og får gro og spire. Dette er et annet eksempel fra Reddit, hvor det er en som sier at det her er noen som har postet det før koronaviruset brøt ut. Så det er noen som har vært fremsynt da, og ligger et sånn usynlig, implisitt premiss om at hvis du visste at det kom, hvordan visste du det? Har du fått det til å skje? Det er igjen det er frøene som blir plantet i oss, som vi også må være kritisk til. Det er ikke bare å være kritisk til overskrifter på vg.no, vi må også være kritisk til all informasjon vi møter. Og det ser vi jo igjen også i det, de undersøkelsene til medietilsynet, og det ungdomssvaret selv, at de vet at de må det. YouTube, nok et eksempel på 96% av ungdom som sier de besøker YouTube, og 67% eller noe sånt som er der hver dag. Hver dag. Mye informasjonskonsum. Hver eneste dag. Og her må vi være
som lærere da. Og her må vi være kvalifiserte fagpersoner, vi må vite, vi må ha kunnskap. Når de sier at de ikke lærer noe av skolekildekritikk, var det det uttrykket som har blitt brukt, så er det jo nettopp fordi de har en følelse av at vi ikke kjenner til de plattformene de er på. Men jeg tror mange av oss gjør det, det er bare det at vi må bli litt sikrere på at vi faktisk kan. Og jeg er yrkesfaglærer, så jeg er litt sånn, greit nok det, men hva skal vi gjøre? Og her er det veldig, veldig mange veier til rom, og det sitter garantert flere av dere i den salen her nå som har prøvd ut ting i klasserommet, som funker fett bra. Dere har snakket med elevene deres, dere har hatt gode samtaler, og det er det eksempler på over hele landet. Men det finnes noen ting vi kan samkjøre da, og gjøre sammen, blant annet det her med felles språk. Felles fagbegreper for det vi snakker om. Og det å stimulere til denne kvalifiserte nysgjerrigheten som vi trenger for å gjøre research på noe vi møter. Når jeg ligger hjemme i senga og bare har garden nede og surfer. Vil det? Ja. For informasjonen som vi henter, det er viktig å være kritisk til den uansett når man henter den. Tenk over hvem er avsender, hva slags agenda er det de kan ha. For det er ikke nødvendigvis sånn at all informasjon som ikke er helt riktig er falske nyheter. Det er mange forskjellige typer i dette informasjonslandskapet, sånn som Marie pratet om, at vi må prate litt om fagbegreper her og få et felles ordforråd om fenomenene. Noen hverdagsbegreper om dette med informasjonsforurensning, som man kaller det, kan jo være ting som er feil, løgn og bløff, eller sladder. Og så kan vi ha litt behov for å sortere disse, for å ha en felles oppfatning av hva det innebærer, og så kanskje sette noen fagbegreper knyttet til det. Så hvis vi først lager en samlesekk med hva som er usant, så går både feil og løgn og bløff i den kategorien. Hvis vi i tillegg da legger på et filter som handler om hva som er ment skadelig, så omfatter jo det både løgn og bløff, men også sladder. Det er veldig få som sladrer om andre, fordi man vil de veldig vel, sånn, med tanke på begrepet. Så kan vi legge på noen fagbegreper på dette. Feil, det kan vi kalle for feilinformasjon. Og det omfatter ærlig og redelig feil, egentlig, som vi alle mennesker gjør innimellom. Og som også mediene begår innimellom. Det kan være feilslutninger, det kan være menneskelige feil, eller misvisende innhold. Og et eksempel på det er jo sånn som her, hvor Aftenposten da hadde brukt en rapport fra politidirektoratet, og så hadde de bommet på en prosent, og så må de rette det opp. Og da er det jo litt som Marie sier, at det koster ofte en del å få rettet opp en feil som allerede har satt seg. Så det er det jo, kan man jo diskutere hvordan man skal få rettet opp sånn på en riktig måte, men det er ikke hvert fall nødvendig sånn at avisen mente å gjøre feil da de gjorde den feilen. Når det gjelder løgn og bløff, fagbegrepet som vi kan bruke på det, det er desinformasjon og propaganda. Og det omfatter mye av det som vi jobber med til daglig. Ting som er satt i en usann kontekst, manipulert innhold, fabrikert innhold, rett og slett oppdiktet innhold, bedrageri og svindel. Og et eksempel på det kan jo være sånn som denne artikkelen her, som tilsynelaten ved første øyekast ser ut som, at kommer fra NRK, som er en sånn manipulert logo fra NRK, og som Lars Monsen, som viser at Lars Monsen investere penger i bitcoin. Men så, hvis man ser nøyere på URL-en, så ser man at det er jo ikke NRK oppe i URL-en, og hvis man gjør et bildesøk, så ser man at dette bildet er hentet fra en helt annen sammenheng enn det den er presentert i her. Og hvis man undersøker ytterligere, så ser man også at informasjonen her ikke har rot i virkeligheten. Så det er informasjon som er sendt ut kun for å få folk på kroken, sånn at de kan tjene penger eller andre ting. Så det er et eksempel på da, desinformasjon som vi møter, alle møter på. Og hvis vi skal sette et fagbegrep på sladder, så kan det være skadelig informasjon, eller på engelsk malinformation.
Og det handler om lekkasjer, hatprat og skikane. Lekkasjer har vi en del eksempler fra internasjonalt, for eksempel disse e-postlekkasjene med Hillary Clinton under valget i USA. Vi har også noen konkrete eksempler her fra landet vårt. Det er mer kanskje skikane og hatprat som handler om der hvor personlig informasjon om politikere for eksempel lekkes ut da i, eller distribueres i åpne, mer eller mindre åpne eller lukka grupper eller forum, med den hensikt å egentlig gjøre vondt for enten personen eller saken de fronter. Og her kommer vi jo til litt hva som ligger bak disse begrepene, intensjonen bak. Feilinformasjon, der regner vi intensjonen som utilsiktet, mens i denne bobla her så er intensjonen enten at man skal vinne på det politisk, strategisk eller økonomisk. Dette er et tekstutdrag fra en artikkel som ble postet i Forskerzonen på mandag, som heter «Kritisk tenkning er viktigere enn de fleste tror», skrevet av Vegard Havre Paulsen. Er det noen som har lest den? Veldig god artikkel. Anbefaler å lese den. Og jeg har tatt med akkurat det sitatet her, for jeg synes det fanger den praktiske delen av det. For at du i praksis skal ta i bruk de her ferdighetene, så må du også ha en kritisk nysgjerrig holdning. Du må ha lyst og vilje til å komme til bunns i saker og ting, og dette vil også hjelpe deg å skaffe relevant bakgrunnskunnskap i de aktuelle emnene, noe som ofte er en forutsetning for å kunne tenke kritisk. Og når vi snakker med de faktorsjekkerne eller de journalistene som jobber i Faktisk og intervjuer dem og prøver å grave litt og hva er det du gjør som vi kan ta med inn i klasserommet, så er det denne nysgjerrigheten mange peker på som det viktigste du gjør. Og spesielt når man tenker tilbake på det her kompetansebegrepet og at alt vi gjør i alle fag skal kunne gjøres, altså du skal kunne gjøre det i nye og kjente sammenhenger og den delen der, ikke sant? Det vi gjør i klasserommet, det skal være en lav terskel. Det vi gjør i klasserommet skal være relevant for det du gjør når du er alene. Fordi veldig mye av den informasjonen du møter på, den desinformasjonen eller feilinformasjonen du møter på, kommer du antageligvis til å møte alene. Og da trenger du å være nysgjerrig for å gidde og søke opp. Det merker jeg selv også. Jeg må være nysgjerrig for å i det hele tatt gidde. For hvis jeg ikke er nysgjerrig, så tenker jeg at det gjelder ikke meg. Og det er mange av elevene mine som har kommet med den tilbakemeldingen i hvert fall. Og da kommer man ikke så veldig langt. Så når du sitter og blar, eller surfer, heng, hva man gjør på telefon, så må du, og du møter på noe som gjør at det er noen varsellampe som begynner å lyse, og du tenker, ok, det her er ikke helt. Da må du stille deg noen spørsmål. Hvorfor føler jeg sterkt nå? Blir jeg redd? Blir jeg sint? Blir jeg hovmodig? Hvis du føler en eller annen sterk følelse, hvorfor? Hva er det som gjør at jeg føler din følelse nå? Er det her sant? Hvordan kan jeg sjekke det her? Og det er første del av det, men så må du faktisk gidde å gjøre de tingene som du må gjøre for å sjekke det. Det finnes mange verktøy, det finnes mange strategier, men generelt et nettsøk, stikkordsøk, om du bruker avanserte teknikker, er ikke så nøye, så lenge du bare får et overblikk om hva andre sier om det. Research hvem avsender det, Bloomberg Green, er det noen jeg trenger å forholde meg til? Er det noen som pleier å si noe fornuftig om verden? Sjekk kommentarfeltet. Hvis du sitter og leser på Reddit, og det dukker opp en rar post på forsiden, det er garantert noen i toppkommentarfeltet som har sagt noe om, som har adressert akkurat at det er rart. Og det er de her handlingene her da, det er dem som er viktige, det er dem vi må prøve å motivere til, det er dem vi må prøve å liksom hente frem i elevene. For de gjør jo det. Her er et eksempel på på en plakat vi har laget for å bare gi noen tips til hvordan man kan jobbe med det her i klasserommet. Men vi ser at de spørsmålene her, de resonerer veldig godt hos folk. Folk kikker på akkurat den plakaten her fordi det er spørsmål som vi kjenner igjen.
det strategier vi bruker, og det gjelder for elevene også. De bruker strategier, kanskje ikke akkurat på desinformasjon på internett, men hvis de skal researche en eller annen de er keen på, så er de ikke fremmed for å søke, for å gjøre avsender research på samme måte som jeg trenger å gjøre hvis jeg lurer på hvem Bloomberg Green er. Så det er noe med å ta utgangspunkt i de tingene vi allerede kan da, og allerede vet. Den egentlig, jeg sier det en plakat, og så er den liksom helt kvitt. Det er egentlig noe fin bakgrunn her. Men ja. Det, altså, de spørsmålene her, de er vekke saken, sterke følelser hos deg, har du fått med deg hele budet? Det er en sjekkliste. Det er ment sånn at du skal kunne bruke det. Både la med elevene dine, ha den hengende opp i klasserommet, kunne referere til den, men også som en sånn sjekkliste for deg selv, da, når du konsumerer informasjon på det store internettet der ute. Ikke ta bilder, for at vi har en mye finere versjon som ligger, den har bare blitt borte den bakgrunnen og greier i den presentasjonen her. Ja. Og jeg kan jo si hvor den ligger også, den plakaten, den finner dere på siden vår, tenk.faktisk.no. Og det er også mulig å kontakte oss hvis man ønsker noen plakater, så kan vi se hva vi kan få til. På tenk.faktisk.no så har vi undervisningsressurser i kritisk mediebruk og kildebevissthet i alle fag. Foreløpig bortsett fra musikk, ja. Men det kan godt være at det kommer etter hvert. Vi ser i hvert fall at dette er et tema som ikke er noe vanskelig å koble til de ulike fagene. Jeg skal si litt grann om hva som ligger til grunn når vi har utviklet disse undervisningsoppleggene. Som dere ser, så er det et behov for det i samfunnet. Det er et av hovedargumentene våre. I tillegg så er vi tre lærere som jobber i skoleprosjektet og har et pedagogisk grunnsyn som helt sikkert skinner gjennom i undervisningsoppleggene våre. Vi er opptatt av at elevene skal være aktive i læringsprosessen, at de ikke bare skal få fortalt hva de skal tenke, eller hva de skal mene, eller hva de skal synes om en ting, men at de rett og slett skal være aktive selv i prosessen. Vi ønsker også å prøve, så langt det er mulig, å unngå sånn pekefingeropplegg knyttet til dette, men heller legge til rette for refleksjon og stille noen spørsmål. Ja, hva hvis du hadde gjort sånn? Hva skjer hvis man gjør det? Hvilke konsekvenser kan det ha? Hva gjør det med deg? Hva gjør det med samfunnet vårt? Vi ønsker at de skal selv komme frem til et svar som funker for dem, da, som gjør at det også er en kompetanse, som Marie sa, som de kan ta med seg inn i fritiden når de er på mobilen klokka 7 på kvelden, sånn at man senker terskelen mellom skole og det de møter på fritiden. Vi har jo også tatt av utgangspunkt i de nye læreplanene, fagfornyelsen, og der er det jo dette kompetansebegrepet i ny overordnet del som står veldig sentralt med dette med kritisk tenkning. I tillegg så finner vi gode argumenter for å jobbe med kildebevissthet og kritisk mediebruk i egentlig samtlige kjerneelementer, eller kjerneelementene til alle fag. Og i tillegg så trenger man ikke lete så lenge før man finner kompetansemål som går på tema også. Og i disse tverrfaglige temaene, og der er det kanskje demokrati og medborgerskap og folkehelse og livsmestring som er de opplagte tverrfaglige temaene. Men vi ser jo også at man trenger å være en kritisk informasjonsbruker når man skal ta stilling til bærekraftsspørsmål også. Så dette er mye av det som ligger til grunn da, for disse undervisningsoppleggene som vi lager. Og de har vi lagt ut på nettsiden vår, tenk.faktisk.no, og den ser slik ut per dags dato. Der er undervisningsoppleggene puttet inn i ulike temasekker, hvor du kommer da inn på en temaside med litt informasjon, for eksempel om desinformasjon,
så finner man undervisningsopplegg knyttet til det, og så finner man også eksterne ressurser som vi tenker at kan være nyttig for lærere når man skal jobbe med dette, eller ta med dette temaet inn i klasserommet. Dette er nettsider som er i stadig utvikling, så det kommer til å skje mye der fremover, og vi er veldig, har veldig lyst til å ha kontakt med dere, så hvis dere har noen tilbakemeldinger eller noen tanker om ting som kan være annerledes, eller ideer, eller hva noe enn det skulle være, så er det bare å ha lav terskel for å ta kontakt med oss. Hvis dere sitter på et eller annet sinnssykt opplegg i hvordan man snakker om filterboble, for eksempel, så er det jo så er det lov å dele det med verden, gjerne gjennom vår nettside, hvis du har lyst til det. Det glemte jeg å si også, at det som ligger på nettsidene våre, det ligger åpent og fritt tilgjengelig og gratis for alle. Så det er ikke noe pålogging eller noe sånt. Og der er litt av tanken at ja, det skal være lavterskel for lærere å finne det og bruke det. Ja, og vi har testet en del av de oppleggene her i klasserom. Vært en del rundt på skolen. Eller det vil si, vi har ikke testet det i klasserom, fordi vi er ikke så privilegierte at vi har elever i år. Men vi har vært på besøk hos skoler hvor andre har testet det og evaluert det, og så har vi gjort revideringer, og så har vi, sånn som undervisningsopplegg funker, ikke sant? Du kan ikke bare skrive noe og så går det rett inn i klasserommet sånn som du har tenkt. Og her er noen eksempler på undervisningsopplegg som ligger ute. Her er en måte å møte nyhetslesing på, hvor du ser på og sammenligner hvordan ulike avsendere belyser informasjon på ulike måter. Sånn at du får, det her, får den dialogen rundt hvordan type informasjon er det vi ser, og hvordan påvirker avsenderne det. Her er et opplegg på hvordan du kan oppdage reklamevideoer, og få en litt sånn innføring i, eller diskusjon rundt, eller dypdykke i hva er, hvordan fungerer merking av reklamer, hvordan regler finnes det for det, hvordan kan jeg stole på, og den tematikken der. Her er et eksempel, her er et opplegg som går på et kortspill om grafer, som går på å bli kjent med de her vanlige fallgruvene som man gjerne risikerer å dette i når man lager grafer, hvis man kødder med Excel-jaksen eller et eller annet. Sånn at du får sånn inngang til den delen av grafverden. Og informasjonsinnhenting er en kjempeviktig del av den digitale kompetansen vår. Så det å kunne, ikke bare kunne søke, og ikke bare kunne bruke avanserte strategier, men også reflektere over hvordan Google sorterer ut innhold for deg, hvordan det som dukker opp i feeden din ser ut. Den delen der av det er minst like viktig som de hard skills i søkingen. Og så jobber vi snakker litt om begreper og språket vi bruker rundt det, og vi jobber med å samle en slags ordliste. Da. For det finnes en del begreper som kun finnes på engelsk. For eksempel, lateral reading, et helt fantastisk engelsk begrep, som går på det å sjekke flere kilder. I did some lateral reading on this. Da har du googlet deg frem til 3-4-5 kilder. Vi har ikke tilsvarende begrep på norsk. Trenger vi det? Ja. Men hvordan finner vi det? Og det her er, vi ser et veldig stort behov for det her. Desinformasjon og feilinformasjon er jo bare en liten del av det. Og det finnes mange som gjør en jobb på det allerede. Vi har vært i dialog med SNL og Språkrådet, og dubestemmer.no har en ordliste liggende der, blant annet. Så det her er jo noe som folk jobber med, men det jeg regner med at dere også jobbe med det til en viss grad. Og i hvert fall så kommer dere til å gjøre det når fagfornyelsen trår til for fullt i høst. Så anse det her som en sånn generell oppfordring til å være med på den jobben her. For det kan ikke vi sitte og bestemme. Liksom. Det er dritvanskelig å definere og bare skrive definisjoner av ord som skal brukes av flere enn oss. Så bli med på det, please. Spørsmål? Synes jeg vi skal ta en applaus. Ja,
ikke fantastisk? Dette er altså et pilotprosjekt, og vi håper og tror at dette må få fortsette, og at Tenk blir en del av grundigheten vår i fremtiden. Vi skal nå åpne for noen spørsmål, og da vil jeg gjerne at Lars og Mari også kommer opp på scenen, og Berit her har en mikrofon, sånn at de som også følger oss på strømmingen hører hva som blir sagt og stilt spørsmål om. Det noen som melder seg med noe de lurer på? Lærerne har skjønt det. Her har vi en Herman. Hei. Ja. Satire, det er jo litt sånn komisk rettet, men det kan jo også være veldig mange som går på det. Hvor dere stiller dere med det da? Det... Altså, å lære dem om forskjellen på satire som er komisk verdi og kanskje fake news som er negativt. Ja. Hvordan... hvordan opplegg vi har på det, eller hvordan, altså, ja, vi må jo gjøre det. Hvordan å lære folk å kjenne igjen forskjellene på satire og faktisk ondsinn og nyheter. For det veldig mange som går på satire som at det genuine nyheter. Og det ikke alltid at det merkingen som kanskje på satirestedet sin side blir med når det kommer over i sosiale medier, for eksempel. Så der handler det jo en del om det å bruke de fem punktene som på den plakaten vi viste i sted, hvor du først kan kjenne etter om det vekker sterke følelser i deg. Det gjør det ofte hvis man møter på satire. Da kan det vekke... du kan bli glad, eller synes det morsomt da. Hvis du tar det som humor, eller du kan få andre følelser hvis du blir provosert eller sint eller lei deg. Og det å kanskje stoppe opp allerede der, når du kjenner at følelser er i sving, det er kanskje første steg for å ta en kritisk tilnærming til det, og lære seg å skille mellom ulike ting. For vi ser det at hvis man får sterke følelser for noe, så har man veldig lett for oss å fyre av med en gang og spre det videre, uten å ta mer dypdykk og sjekke mer hva det faktisk er. Da. Vi har lett for å senke garden litt, når vi kanskje egentlig burde hatt den litt ekstra oppe, når følelser er i sving. Jeg tenkte bare jeg kunne ta en liten historie fra virkeligheten, fordi jeg har jo stadig en gjeng med 14-åringer i hus. Og så var det en dag som de holdt på, og jeg holdt på, og så hører jeg den ene si, du, nå skal det bli lov for 16-åringer å kjøpe alkohol. Og spisset jeg ørene litt, for jeg synes jo at det var litt rart at jeg ikke skulle ha hørt om det. Og så måtte jeg spørre de da, hvor har du det fra? Det er for øvrig et veldig godt spørsmål, hvor har du det fra? Nei, jeg setter på Snap. Ok, men hvor kom det fra da det var på Snap? Nei, det var da en annen som hadde delt. Da ble jeg enda mer nysgjerrig, hvor sto dette her? Og så måtte vi gå inn og se da, og det sto i en avis, sier den, det sto i en avis. Det ble enda mer nysgjerrig. Og den avisen heter aftenstidene.com. Ikke sant? Veldig avislignende navn. Den så veldig ut som en avis. Og så står det da satire med bitte, bitte liten skrift. Ikke sant? Og mer skulle du da ikke, eller det var da så lite at det ser du ikke hvis du ikke virkelig ser etter. Så det da fikk vi oss en god snakk nettopp om det du sier, altså når noe er for utrolig til å være sant, eller noe vekker sterke følelser, så er det god grunn til å gjøre en ekstra sjekk. Så sånne eksempler er veldig fine å bruke da, til å ta sånne samtaler. Ja, det er jo nettopp de eksemplene, det å anerkjenne at det er jo gøy. Selv om det er kanskje til og med å regne som i borderline desinformasjon, så er det jo, man må jo anerkjenne den språklige verdien som ligger i humor da. Noen andre spørsmål? Hvor mange her i salen har selv opplevd og gått fem på? Her er det noen sylskarpe som ikke har opplevd det, men som Mari og de andre sier, det der å bruke egne eksempler, og ikke tro at man selv ikke blir lurt. I anekdotenes anledning så vil jeg bare si at jeg bodde et år i India, og da når jeg så en nyhet sent på kvelden,
om at i et distrikt i India så var det ikke født jenter på 3 år, og at det er en debatt rundt selektivt kjønn i India, som gjorde at jeg delte den på 20 sekunder, for bare å finne ut at det var helt feil. Så det man føler sterkt for selv, der er terskelen lav for å dele. Greit. Hvis ikke det er flere spørsmål, så... Jo. Der har vi et. Vent litt, vi må ha deg på strømmingen. Jo, fordi vi har noen på... Vi har noen på du, jeg lurer på hvor vi skal henvende oss for å få tak i noen av dere på et foreldremøte. Til skole... Til skole... Oss i tenk du tenkte på? Ja, eller jeg tenker på som kan ta for seg noen av de tingene. Kanskje ikke så mye om det du snakket om, men de mer konkrete tingene knyttet til kildekritikk og app-bruk. Da. For oss som har elever som litt yngre, fordi det lettere for oss å komme i gang med det nå før de på sosiale medier, slik at de kan være forberedt på det, foreldrene og barna. Ta kontakt på skole@faktisk.no. Berit, du kan jo kanskje også nevne at vi har et verktøy til bruk på foreldremøter på småskoletrinnet. Ja, det har vi faktisk. Det er beregnet på foreldre med barn i 2. til 4. klasse. Det heter Digital dømmekraft, foreldre som rollemodeller, og det er en såkalt samtaleduk. Så det kan dere gå og finne på dialogduk.no eller via Medtilsynets nettsider. Er det noen flere spørsmål? Da kan vi glede dere med at vi er ferdig før tiden. Jeg håper dere har hatt en nyttig og lærerik seanse her hos oss i dag. Jeg vil takke alle som har deltatt fra scenen. Jeg vil takke dere som kom hit i dag. Jeg vil spesielt takke Berit og Tone fra Medietilsynet som har vært med å arrangere dette, og dere må bare stille spørsmål til oss i lokalet etterpå. Og til sist, takk for meg.